Jag vågar inte säga att det kommer till en eller ens jag vill lasta upp YouTube-videon nå. Men spørsmålet ditt egentlig, burde jeg gjenoppta og lage videoer på YouTube? Det vil si, i og med at jeg streamer og jobber mye, så har jeg ikke mulighet til å lage sånne heftige YouTube-videoer. Men jeg har mulighet til å lage små vlogger her og der. Jeg vet at hashtag uredigert ikke har kommet ut på en periode, men vi har spilt inn episoder. Det bare jeg som ikke har lastet dem opp. Jeg har hatt alt mye å gjøre med streamen og jobb. Men burde jeg kanskje komme tilbake til YouTube? Altså, det var jo her jeg startet, og her jeg begynte. Kanskje lage litt mer, ja, vlogg. Vlogg-content da, sånn at folk kan bli bedre kjent med alt sånt, i tillegg til å ha streamen og alt det. Litt usikker på hvordan det kommer til å foregå, men jeg får at vi laster opp minst 1-2 videoer i uka, som er litt lengre da, av vlogg-kvalitet da. Alt av gaming og sånt blir fortsatt på streamen, for jeg har ikke mulighet til å spille inn Let's Play-videoer og sånt lenger. På grunn av familie og kid og you name it. Så hvis du er gira på at jeg skal komme tilbake og lage mer vlogger, og hashtag uredigert, og kanskje litt andre sprell fra events og sånt, så gjerne gi en tommel opp, og gjerne kommentere under. Det hadde jeg satt stor pris på. Så tar jeg det som en liten markedsundersøkelse, og bare last opp den på kanalen min, og så ser vi om det går. Ok? Right. Ta vare til å stå på. Ha en fin dag. Ta vare på deg selv. Og så får vi se da, om folk vil ha vlogs eller ikke.